Hei, og velkommen tilbake til VM-presentasjonen av gruppene her på kanalen, Jumpa-kanalen. Først vil jeg bare si fra at vi har fått opp en Patreon-side, så søk på Jumpa der. Du kommer til å ligge alt i beskrivelsen under hvis dere har lyst til å støtte oss. Håpet vårt er at vi skal få råd til en PC til, sånn at vi får sånn at Jumpa får laget sine ting, mens jeg lager mine ting samtidig. Så støtt oss gjerne på Patreon hvis dere har mulighet. Hvis ikke, så er det helt greit. Følg oss på Twitch på Tøndejumpa der, eller fortsett her på kanalen, og husk å ta subscribe, og kom gjerne med litt tilbakemeldinger. Og så må dere huske, vi har en konkurransegående. Så sjekk ut VM, Last Man Standing på VM. Hvis dere ikke får til regnearket, så send meg en mail. Så tar vi kan jeg sende dere Excel-arket. Så vi har begynt å få noen inn, og siste frist er om 2 dager, den 12. Så kjør på der. Akkurat nå så har vi gruppe E, og den har vi, der har vi Brasil, Schweiz, Costa Rica og Serbia. Og det sier jo seg egentlig selv hvem som kommer til å vinne den gruppa der. Brasil har jo et helt fantastisk lag. Det er det mest sterke i alle ledd. Endelig har de fått gode keeper også. De har både Alisson fra Roma, de har Ederson fra City. Sentrale midtstoppere, Marquinhos, Miranda, Thiago Silva. Bekkene er jo Marcelo. Der glapp det litt i forrige VM. Han kan bli for offensiv, så han kan bli overspilt der sånn. Men sånn som han har spilt i Real Madrid, så er han jo en fantastisk bekk. Du har Dani Alves på motsatt bekk. Fortsatt en god spiller. Sentral midtbane, Paulinho, Casemiro, Augusto kommer antageligvis til å spille rundt der. Og foran, så er jeg litt usikker. Hvis Coutinho, Neymar og Jesus spiller, så vil jo Jesus spille sentralt. Neymar vil spille venstre. Å putte Coutinho på høyre kanten, det er kanskje ikke helt sikker på at de gjør. De kan dytte William der inn på den kanten i scenen, det tror jeg vil ha gjort. Og hvis de vil være litt offensiv midtbaneledd også, så kan det hende at de dytter Firmino inn der. De har jo kanonspillere på benken. De har jo Douglas Costa, og de har Fred. Så liksom, her er det over hele fjøla, og nå har de jo lekt seg litt i noen treningskamper før VM også. Så der vil du bare ha et fantastisk lag, og så skal du kjøre fantasy, så må du antageligvis dra på den med noen brasilianske spillere, hvis de ikke er for dyre. Jeg har ikke fått sjekket det ut enda, men vi kommer opp snart med litt fancy der. Så de var jo også gruppevinnere. 10 poeng for alle andre. Kunne bare ta det rolig. Så Brasil, helt surent, de går videre der fra gruppe E. Andreplassen vil jeg egentlig tenke at det går til Schweiz. De overviste jo egentlig i en ganske enkel gruppe. De slo Portugal når Portugal ikke hadde med Ronaldo. Vant alle kamper utenom da returoppgjøret mot Portugal, og kom da på 2. plass bak Portugal, sikkert da på grunn av mindre skortemål. Men da greide de faktisk kun 1-0 over Nord-Irland over 2 kamper. Men det er jo noe. Altså, det er noe i Schweiz. Men det som er, det er jo
Eller de har jo, sånn som Shaqiri, han har jo vært god i mange år. Egentlig rart at han ikke har vært mer ettertraktet. Han foretok spille i Stoke. De har Rodriguez og Lichtensteiner, kjempeløpssterke bekker som herjer på sidene sine. De har egentlig gode midtstoppere òg, både på Char og Giroud. Men han Xhaka, som skulle være veldig god, han har ikke helt fått det til i Arsenal. Det kan hende at han spiller litt bedre i landslaget. Svake punktet deres er vel egentlig spissen. Det er Seferovic. Han har kun skåret 11 mål på 49 opptredener over de 5 åra han har vært i landslaget. De har Brill Embolo, som har vært prata om nå i mange år. Kan han ta steget, eller kan han? Eller gjør han det, eller gjør han det ikke? Jeg vil jo De må prøve å begynne å bruke noen andre, for Seferovic virker ikke helt suveren foran der. Men allikevel så er det jo de andre laga, Costa Rica og Serbia, i gruppa. Costa Rica kommer vel antakeligvis til å kjøre en 5-4-1, kjøre litt defensivt. De har Keylor Navas i mål, som virkelig storspilte sist, og er en suren keeper. Men de har egentlig på de siste 22 kampene så har de bare skåret mer enn ett mål i 4 kamper. Og to av de kampene, det var mot USA i gruppespillet. Da vant de vel 4-0 og 2-0. Men ellers så har de liksom har ikke greid å vinne mot Honduras. De har ikke greid å vinne mot Panama. Ikke Mexico. Mexico er jo et ålreit lag, men liksom både Panama og Honduras. Vi kommer til å se Gamboa igjen, som spilte i Fredrikstad. Vi kommer til å se Celso Borges. Ja. Så det kan jo bli litt morsomt å følge de. Det var Joel Campbell som spiss. Og jeg tror det kan bli litt tynt. Og de spiller jo veldig defensivt også. Så jeg tror at sånn som Shaqiri kan kanskje greie å få åpna opp og da gå foran Costa Rica i gruppespillet her. Du har også da han la Serbia i gruppa også. Og Serbia har jo en stor stjerne, egentlig, Savic, som spiller i Lazio nå. Alle prater om han. Han har faktisk bare 2 landskamper. Men han kommer nok til å bekle en offensiv midtbanerolle og prøve å gjøre det bra for Serbia. Defensivt, de har jo ganske greit defensivt. De har jo Ivanovic, Nastasic, Kolarov. De er jo litt på hell. De er litt på hell. Og så har jo Ivanovic fått strippa kapteinsbåndet. Og Kolarov fått det isteden. Så det kan nok være litt Det er nok litt gnisninger der, har jeg forskjønt. Men som sagt, de er jo defensivt gode. De har jo Matic, ligger foran der igjen. Og så har de jo han Dusan Tadic på kant, som kan gjøre noe. Men Serbia mangler også en spiss. Altså, de har Mitrovic, som spiller for Newcastle og ikke alltid spiller for Newcastle. Og er vel et litt sånn vandrende rødt kort også. Han er en aggressiv spiller. I hvert fall for de som kjenner han i fantasy. Så kan du ikke ha han alltid. Og da har de jo et bytte som kan bytte med Priovic. Og han var jo innom Tromsø uten at han hadde vært noe sånn vanvittig. Han har vært litt i Sverige, og nå tror jeg han er i PAOK eller noe sånt nå. Så det er jo ikke noe sånn klassespisser. Men altså, Mitrovic, en liten sånn, hva skal jeg si,
Markus Pedersen foran deg. Kan jo greie å krige inn et mål, men jeg tror det blir for tynt. Og jeg tror Brasil og Sveits kommer til å gå videre her. Nå har ikke jeg sett på hvem som møter hverandre når og tenkt sånn, men sånn taktisk utifra det, for at da kan det jo være at noen slapper av i siste matchen og andre går foran på grunn av det, men lagmessig så vil jeg si at Brasil og Sveits er de ganske klare favoritter til å gå videre herfra. Yes, tusen takk for at du hørte på, og så ses vi på neste gruppe, og ikke glem, subscribe, støtt, vær med, og ikke glem Last Man Standing VM-konkurransen. Ha det godt!